Ja, nå nærmer julen seg med stormskritt. Vi får partiet til at man er klar å kose seg, selv om det er noen forpulte drittsekker alle sammen. Arne den gale banan. Abdullah Mongolidi. Leif Børge. Kjesper Drølle. Oi, jeg tatt ikke ikke. Hvem sitt rompehull er dette her? Så har du riktig hvis vi lugger deg ennå, har du det? Jeg vet at du liker det. Du er min kinky kjelevenn. Oi, jeg digger det når de melkehvite skinkene dine klasker meg på helsen. Ja, men for helsike da, kuktryne. Jeg driter i om jeg ødelegger skjønnhetssøvnen. Ja, drømmen din er til å bli total onanista. Jeg hadde en sinnssykt deilig drøm for boksek. Ja, jeg skjønte det. Jeg fikk nesten ballsjokk. Selv om du ikke har en penis, så kan du vel la oss andre kose oss med fantasiene våre. Nei, jeg bor også her, og jeg har faktisk rett på et godt miljø. Så neste gang jeg blir ufrivillig vitne til de syke fantasiene dine, så skal jeg støvsuge tissen din. Kuktryne, hvis du gjør det, så knekker jeg trynet ditt. Tror du jeg er redd for deg? Tror du jeg er redd for deg, eller? Du er en fucking støvsuger. Du er en fucking teletubby. Skal jeg spørre seerne hvem de ville vært mest redd for? Jeg skremmer i hvert fall flere katter enn deg, din pingle. Nå holder du ikke før i vade den digre kuken du har i trynet og spenker deg med til den rosa rumpeballen din er så rød at julenissen tror du holder på med å drite ut Rudolf. Dette er altså truslene jeg må leve med, altså. Trusler? Var du som vekket meg på brutalt vis og tror jeg må støvsuge tissen din for folks sake? Nei, men ikke lett å være kuk, Trine. Helsikkes, altså. Nei, helsikkes, altså. Snur du ute. Kuk ikke har noe greit nok at jeg hater det når sol brenner i gamerøyene mine, men kulde er for akkurat meg det verste som finnes på Guds grønne jord. Nei, spørker du alltid så negativ. Jeg var ikke negativ før du kom dit for pulte utøske. Nei, fuck it, nå stikker jeg ut. Selv kulde er bedre enn å måtte lide meg gjennom et sekund til i de tragiske nerver. Du sører meg den største ulykken, siden jeg ikke trakk meg ut av moren din i tide før den lille dynamitten sa pang. Helsikkes, altså. Nå skal kuktrynet få svi for at han kuket med meg. Leif Børge, hva slags fantasreker er du kokulerer nå, om jeg tør spørre? Du tør ikke spørre, for du er en pingle. Ja, det er for så vidt, tante. Adela, kan du spørre for meg? Jeg har en utvekst i rumpen min som ligger nede på en tissefant. Ja, ja. Kuktrynet kuket til julestemningen min, så nå skal jeg svare med samme mynt. Men Leif Børge, da? Adventstiden er jo en tid hvor alle skal være venner og kose seg med rumpeballene til hverandre. Adventstiden er noe drit. Og det blir ikke noe bedre av denne helsige støvsugeren oppfører seg som en arrogant revkringle. Hva er en kringle? Og kjeft og lær norsk, din kuk. Leif Børge, da. Abdullah har vært kjempeflink og lært seg bra norsk i løpet av de 5,5 årene han har vært med i denne serien. Han har vært med her 5,5 år for mye. Ja, ja. Nå er mesterplanen min klar. Så hold kjeft. Jeg må si det at du er sykt dårlig til å kaste, ass. Kuktryn er jo ikke i syne engang. Du skjønner ikke en dritt uansett, så jeg ikke forklarer det til deg. Men vokset du er bestående som ballen mye. Ja, jeg ser det. Dette kan umulig gå bra. La oss følge etter og stoppe den, folkens. Ja, det må vi gjøre. Nei, det skal du bare drite i for folks sake. Hvis du rører den ballen, så skal jeg rive deg et nytt rævhold og stikke en agurk inn i det. Ok, alle sammen. Vær klare til å ta imot ballen. 1, 2, 3. Nei, helsike, vi feilberegnet. Nei, noen må stanse galskapen. Kuktryne, kan du høre meg? Hva er den lyden der for noe? Faen. Au, au, tåa, au, foten, au, au. Da fikk du så fortjent til å få putte pikksalamander. Kom igjen, folkens. Vi må redde kuktryne. Arne til unnsetning! Du ser ut som en eller annen Pokémon som jeg ikke husker navnet på. Jeg er ganske sikker på at legemsbeskadigelse er straffbart. Det står ingenting i straffeloven om å sette en arrogant støvsuger på plass. Ja, det stemmer det. Støvsuger har ingen rettigheter. Ok, hvis du innrømmer det, så kan vi godt begrave stridsøksen og gå fra å være direkte fiender til å bare low-key hate hverandre. Ja, det er det eneste jeg tør. Denne beefen begynner å bli helseskadelig. Åh, så lett var det altså å løse konflikten. Kjenn på kjærligheten, folkens. Det er jo juleånd. Ren juleånd, folkens. Her skal du få litt juleånd, Arne. Tusen takk, Leif Børge. Det kan aldri bli for mye juleånd. Fikser vi en gruppeklem, folkens? Ja. Yeah. Ja, det var til. God jul til alle som er en av de forståelige grunn følger med på denne serien. Ja, god jul til alle som er med i IS. Jeg vet at dere er gode og snille på innsiden. Nå synes jeg du strekker streken litt for langt, Arne. Men uansett, god jul, folkens. Ja, god jul, folkens. Kos deg kan å spise så mye kake med at du kan spyr. Neida. Kos deg kan i julen. Seriøst. Takk for et flott år. Selv om det ikke er over enda, men takk for et flott år uansett.
Ja, jeg ser deg på nytt på nyttårsraten, men takk for et flott år.